Hei, i denne videoen skal vi ta en titt på søk i databasen Cochrane Library ved hjelp av et konseptkart. Jeg har allerede laget konseptkartet, og det ligger her. Jeg tok utgangspunkt i et PICO-skjema, men ettersom min P bestod av to egentlig separate P-er, så har jeg delt dem nå i hver sin kolonne, så nå er det et PPIO-skjema. I hver av kolonnene så har jeg listet opp en del emneord og nøkkelord som jeg skal bruke når jeg søker, og jeg har markert hvert søkeord med en liten kode som ligger bak her i en parentes. MH står for mesh term, eller mesh heading. CH betegner en signal heading, og noen ganger så er det hverken mesh term eller signal heading, men et keyword, og da har jeg markert det med KW. Dette er for at jeg skal holde styr på hva jeg skal søke på, så nå har jeg en klar søkeplan. I Cochrane Library bruker de mesh-systemet, så da er jeg klar til å gyve løs på søket. Hvis jeg nå trykker på Advanced Search borte her, så kommer jeg rett inn til søkefeltet. Cochrane Library består av seks forskjellige deldatabaser, men jeg søket er felles for dem alle. En av databasene, den som heter Cochrane Reviews, er i fulltekst. Når jeg kommer hit, så er det et åpent søkefelt hvor jeg kan begynne å skrive inn. Men ettersom jeg skal søke på en mesh term, så først, for den ligger her, nurses er en mesh term, så går jeg rett til den fana som heter medical terms, eller mesh. Og da åpner det seg en spesiell liksom, tab, eller en side. Og når jeg skriver inn nurses her, da, så kan jeg trykke på look up. Og da får jeg den som heter nurses her sånn. Så da trykker jeg add to search manager. Da ser de at den har hoppet rett inn i Search Manager-tabben oppe her sånn. Hvis jeg nå skal være riktig nøye, så tenker jeg at jeg også søker på nurses i dette åpne feltet her. For å være sikker på at jeg har fått med meg alle de artikler som kanskje ikke har fått tildelt emneord riktig enda. Så går jeg til det neste i konseptkartet, er Nurse Practitioners. Det er en mesh heading. Da går jeg til mesh borte her. Søker opp Nurse Practitioner. Look up. Sjekker at det er riktig. Add to Search Manager. Så søker jeg det opp på ny som nøkkelord. Jeg er helt sikker på at jeg har dekket alt. Det neste er nursing staff. Det er også en mesh heading. Da går jeg til mesh terms-fanen. Søker opp nursing staff. Look up. Sjekker nursing staff riktig, add to search manager. Så tar jeg det som nøkkelord. Det neste er nursing staff hospital, som også er en mesh heading. Går til mesh-fanen. Velger den. Sjekker at det er riktig. Add to search manager. Så tar jeg den en gang til. Continue eller enter. Og nå har jeg søkt igjennom hele den første P-kolonnen av konseptkartet mitt. Det jeg nå vil gjøre er å samle alle disse artiklene oppi en stor sekk med artikler. I mange databaser kan du huke av for de
søka du allerede har gjort, og så kombinere dem med and eller or, men i denne databasen så må du gjøre den jobben selv. Du må altså legge det inn på manuelt. Som de ser så har hver linje fått et søkenummer. Så det første jeg søkte på, nummer 1, nurses i mesh term, den har altså fått et nummer her. Det jeg gjør nå er at jeg legger inn det nummertegnet i den neste linja, som er den første linja som er tom, så skriver jeg nummer 1 or nummer 2 or nummer 3 or nummer 4 og så videre. Sånn. Nå har jeg søkt igjennom og satt nummer 1 eller 2 eller 3 eller 4 og så videre. Her ser jeg allerede at jeg har gjort en feil, for jeg har skrivet 2 ganger. Så nå retter jeg opp det. Jeg tar alltid en dobbeltsjekk. 4, 5, 6, 7, 8. Da har jeg fått med alle de som jeg allerede har søkt opp. Og så trykker jeg på continue eller enter. Og da legger Cochrane alle disse artikler opp i en stor sekk som jeg kan kombinere etterpå. Nå skal jeg søke gjennom resten av konseptkartet, og så skal vi kombinere med and etterpå. Da har jeg søkt gjennom hele konseptkartet mitt, og jeg har kombinert hver kolonne for seg med or. Så her er den første p-kolonnen, der er jeg kombinert med or. Det samme med den andre, her er den tredje, og her er den fjerde. Det jeg nå skal gjøre er å sette sammen alle kolonnene hver for seg, altså bruke de samlingen med artikler som jeg har fått fra hver kolonne, og sette dem sammen med and til slutt. Det jeg må gjøre da er å finne hvilket nummer disse kombinerte kolonnene har. Så den første har nummer 9, da setter jeg den opp her, nummer 9, og så skriver jeg and. Og den andre samla, den har nummer 21. Skriver det her. And den tredje kolonnen som jeg vil kombinere med and, det er nummer 33. Og den siste er nummer 38. Da sjekker jeg at tallet er riktig, og så trykker jeg på continue. Og det samlet søket vårt, det ga da 57 artikler. Da har jeg søkt gjennom hele konseptkartet. Hvis jeg nå vil se på disse artiklene, så kan jeg bare trykke på tallet. Og da vil Cochrane laste de 57 treffene som jeg fikk på søket mitt under her.